er NRK Dagsnytt, klokka 7. Først om de siste tallene for koronasmitte. Det er et faktum at tallene nå øker i mange land. Også her hjemme opplever vi det. Reporter Lars Håkon Pedersen, hva sier de siste tallene? Ja, sist døgn så har det vært en økning på 495 personer med koronasmitte i Norge. Det er den høyeste registrerte økningen under hele pandemien. Totalt så nærmer vi oss 20 000 tilfeller i Norge, og av disse så er 7500 nå aktive tilfeller med pågående smitte, altså at folk som er syke nå. Kurven peker oppover, altså mer enn vi har sett, men så testes også langt flere enn nå enn da smitten brøt ut i mars. Ja, hva med antall som er på sykehus nå? Ja, det ligger nå på 47 som får behandling på sykehus for covid-19-sykdom. 8 er på intensivavdeling, og 2 ligger på respirator. Det tallet har ikke økt de siste dagene, heller gått litt ned, men her kan det jo komme et etterslep. Ja, hva sier tallene for resten av verden? Ja, det er også en topp i tilfeller i resten av verden. 546 000 nye tilfeller i hele verden og nær 7200 dødsfall. USA topper nå dette med 91.500, fulgt av India med 49.000 og Frankrike med 48.000 tilfeller. Takk for den oversikten, reporter Lars Håkon Pedersen. NRK Dagsnytt, Anders Borgen Werring. Frankrike er under angrep både fra islamister og en økende koronasmitte. Hvordan klarer landet seg i denne tofrontskrigen? Det skal vi forsøke å gi deg svar på den neste halvtimen her i Nyhetsmorgen. Anette Lund Hansen og Birger Kolsrud Aasund i deg Nyhetsmorgen i dag. I Frankrike er mange sjokkert og sinte etter terrorangrepet mot personer i en kirke i Nice i går. Det er frykt for flere angrep inn mot helgen, og søndag markeres alle helgensdag i franske kirker. President Macron sier landet er under angrep, og utenriksreporter Dag Bredvei, du har jo skannet nyhetsbyråene denne morgenen, som blant annet har snakket med franskmenn etter angrepene i går. Og hva forteller franskmennene? Ja, veldig mange byråer har snakket med franskmenn, både på gatene i Nice og i Paris. Og mange er sjokkerte, de er redde, de er sinte. Og vi skal møte 40 år gamle Jamila Diafi. Hun ble intervjuet av nyhetsbyrået Reuters på gata i Paris. Det er selvfølgelig la colère, l'incompréhension. Évidemment, voilà. On condamne, comme tous les Français, comme toutes les personnes, tout simplement. Donc, la vie humaine est... Det er trop sacré, trop précieuse pour qu'on l'arrache comme ça. Ja, Jamila Diafi sier at jeg er sint. Alle franskmenn er det i dag. Et menneskeliv er mer hellig. Det er langt mer verdt enn å kunne tas vekk på denne måten. Mm. Så veldig mange franskmenn, hele landet er veldig opprørt i dag. Mm. Jeg nevnte så vidt at søndag så markeres jo alle helgens dag i franske kirker dag. Frykt for flere angrep i forbindelse med det? Ja, allerede før dette siste angrepet i Nice i går så sa innenriksministeren at de har, etterretningen har fulgt med, og de kan forvente flere angrep inn mot helgen, og spesielt da i forbindelse med alle helgens dag, som markeres i franske kirker på søndag. Og Macron, han sier det, de skal øke vaktholdet, ikke bare med politi, men altså 7000 soldater som spesielt skal bevokte kirker og andre religiøse steder, og også skoler i dagene som kommer. De 3000 à 7000 militaires sur notre sol. Nous nous mettrons ainsi en situation de protéger tous les lieux de culte, en particulier bien évidemment les églises, pour que la Toussaint puisse se dérouler dans les conditions qui sont dues. Ja, det var en ganske beveget Emmanuel Macron som snakket i går til media og til nasjonen, og sier det at vaktholdet blir bra, og han oppfordrer folk til å gå i kirkene denne allehelgens dag på søndag. Mm, og så var det et sitat som gikk verden rundt fra Macron i går, et kort lite sitat. Han sier at Frankrike er under angrep. Ja, han sier det at det er Frankrike er under angrep, altså hele det fundamentet som Frankrike er bygget på, med frihet og ytringsfrihet. Og han sier det at det er hele landet er under angrep nå. Une fois encore, notre pays a été frappé par une attaque terroriste islamiste. Et très clairement, c'est
la France qui est attaquée. Si nous sommes attaqués. Ok, Dag Breda, jeg tror vi må sette strek der. Takk for at du... Kan jeg legge til bare en liten ting? Hvis det kort? Ja, fordi Macron han sa også at Frankrike et land for alle religioner, og presiserte at det ikke muslimene han ute etter. Det plass til alle religioner i Frankrike, og han snakket også om samhold. Takk, Dag Breda. Det var altså tre personer som ble drept i dette angrepet i den franske byen Nice i går. Påtalemyndigheten etterforsker angrepet som terror, og de har pågrepet en tunisisk mann. Europakorrespondent Simen Ekern, hva vet vi om denne 21 år gamle mannen som nå utpekt som gjerningsmann? Nå vet vi at han kom til Lampedusa i Italia i slutten av september, ble registrert av Røde Kors, fraktet til Bari i Sør-Italia. Der har han fått beskjed om at han ikke får være i Italia, men har altså klart å komme seg opp til Sør-Frankrike likevel, og det har allerede begynt å rase en ganske intens debatt, politisk debatt også her i Italia, om hvordan det var mulig, og hva slags konsekvenser det skal få her i Italia. Men da kommer han altså til Nice og blir registrert på overvåkningskameraer på stasjonen i Nice tidlig i går morges, der han skiftet klær før han altså fortsatte mot kirken der han utførte ugjerningen. Og dette angrepet altså det tredje i Frankrike på bare noen få uker. Det noen sammenheng mellom dem? Nei, det man lurer på nå jo i hvor stor grad dette var noe som var planlagt da denne 21-åringen dro til Europa. I hvor stor grad dette noe han har blitt inspirert til etter det som etter drapet på Samuel Paty for snart 14 dager siden. I hvor stor grad det noe han har blitt bedt om å utføre? Har han noen medsammensvorne og så videre? Dette ting man ikke vet ennå. Og etterforskningen vil jo naturligvis konsentrere seg om disse tingene, også for å se om det er mulig å etablere noen forbindelse mellom de forskjellige hendelsene som både de forskjellige hendelsene som fant sted på forskjellige steder i Frankrike i går, og om det noen forbindelse til drapet på Samuel Paty annet enn som en grotesk inspirasjon. Så hørte vi tidligere her at myndighetene hever beredskapen flere steder i Frankrike nå, blant annet rundt kirker og skoler. Men hva gjør franske myndigheter konkret for å prøve å forebygge nye terrorangrep? Vel, franske myndigheter har jo i lang tid planlagt å legge fram et nytt lovforslag mot islamistisk ekstremisme. Det kommer nå i begynnelsen av desember. Og noe av planen der er jo det som Macron har snakket om, at dette dreier seg om små separatistiske miljøer, små miljøer som vil løsrive biter av Frankrike fra resten av landet. Det er jo det han er så opptatt av, og det er derfor Macron også snakket så mye om samhold i går. Han sier det er jo det de forsøker å splitte oss, men vi er Frankrike. Og derfor snakket han også om at dette angrepet rammer hele Frankrike. Så det man har begynt å gjøre er jo å gå etter forskjellige moskéer man mener ledes av ekstremistiske imamer. Man har snakket om å legge ned enkelte muslimske organisasjoner, blant annet en av dem som jeg var og snakket med i Paris i forrige uke. Her er det jo protester, for mange mener at han favner for vidt. Men det er sånne ting i tillegg da, naturligvis til disse sterke sikkerhetstiltakene, denne militære operasjonen med 7000 soldater, som også altså skal passe på skolene. Franske barn har jo vært 14 dager på høstferie og begynner igjen først nå på mandag. Og da har Macron både varslet at man skal ha en måte å ta dem imot på i klasserommet, men at man også skal være helt sikker på at sikkerheten deres er ivaretatt når elevene kommer tilbake på skolen. Takk skal du ha, Europakorrespondent Simen Ekern. Journalist og forfatter Tove Gravdal, god morgen. God morgen. Hva er sammenhengen mellom denne terrorhandlingen sist og karikaturtegningene den siste tiden, slik du ser det?
Det er ikke noe tvil om at nettopp karikaturtegningene er en viktig årsak til at Frankrike er kanskje hovedmålet for Al-Qaida og restene av den islamske staten som fortsatt truer europeiske land med terror. Og sist søndag gikk det et varsel fra innenriksminister Gérald Darmanin som han sendte ut til regionale og lokale myndigheter, fordi det hadde kommet en ny trussel fra Al-Qaida hvor jihadister ble oppfordret til å utøve terror av den typen vi så i Nice i går. Og altså, Mohammed-karikaturene er én ting, men det er også et mye bredere bilde her. Frankrike representerer åpenbart for disse terroristene, så vidt jeg forstår forskerne som kan dette, nettopp det jihadistene er imot. Et fritt land der ytringsfriheten står høyt, og hvor det er et skarpt skille mellom religiøs utøvelse og det politiske livet. Den islamistiske tanken er jo å ha et samfunn hvor det er religionen og en litt forvrengt versjon av islam som dominerer også det politiske liv. Så hvis vi konsentrerer oss alt for mye om karikaturtegningene som sådan, om ikke på blindspor, er vi da i så fall litt for trang i blikket? Det vil jeg absolutt si, fordi da skulle jo også mål i Danmark og Norge være også like utsatt som i Frankrike. Og det er viktig å tenke på at det er et bredere bilde her, og som Macron sa under minneseremonien for Samuel Paty, den drepte læreren i forrige uke, så sa han at islamistene vil ha vår fremtid, de vil dominere vår fremtid, og det er altså å også ta politisk styring. Det vil jo ikke klare, men det er en trussel, en stor trussel i Frankrike, som blant annet illustreres med tallene som myndighetene opererer med. De har over 500 dømte jihadister i fengslene. Noen av dem er på vei ut, har sonet ferdigdommen sin, og det utgjør en trussel i seg selv. Fransk sikkerhetspoliti overvåker over 8000 som er klassifisert som potensielle trusler mot terrortrusler. Og så kommer da disse i tillegg, som denne unge tuniseren, som jo franske myndigheter selvfølgelig ikke har hatt noen oversikt over, og som kommer da uten at de kunne vite på forhånd at nettopp han utgjorde en trussel. Og det er jo denne type terrorisme, altså at noen kjører en bil inn i folkemengde eller bruker en kniv til å angripe nesten tilfeldige personer. Denne typen trusler er det jo nesten umulig å beskytte seg mot. Så hva med det franske folk da, Gravdal? Er de også av den oppfatning at dette er en trussel mot deres ytringsfrihet, at det er først og fremst det handler om? Det er en trussel mot deres frihet totalt. Fri bevegelsesfrihet og ytringsfrihet, selvfølgelig. Det er en stor og alvorlig trussel. Og den har jo fått ytterligere omdreining de siste par ukene ved disse håpløse og uansvarlige truslene som også Tyrkias president Erdogan har kommet med mot Macron, etter at Macron har forsvart nettopp ytringsfriheten. Frankrike har en ganske stor armensk befolkning, og man frykter jo nå at også armenske grupperinger, kirker, skal bli et mål for terrorister, som da er inspirert av Erdogans kraftige angrep på Macron og Frankrike. Ok, journalist og forfatter Tove Gravdal, takk for at du var med oss nå på Morgenkvisten. Det viktigste er at smittetallene øker i hele Europa.